Ja, man har varit för finns också det. Kallt och kunde gå här. Vi tar ett extra break och lämna. Huxa er et liberalt og borgerligt politisk ungmannafeløg som bygger av personlige frelse. Vi vil gjerne ha det allmänna, men det allmänna skal ikke være for størst, og tog sier vi at du skal bestemme over til den egne livet. Vi vil eisen betale skatt, men skatten skal ikke være for høver, og tog sier vi at det skal løse seg et arbeid. Og om du er AHA eller AHA er parster Huxa, så skal det være hjertelig velkommen. Hej. Vi är unga tjålden färra till lökningsfället vi en pura grejen lyfte om att ungdomsmål skulle räffastas. Vi vill bygga 100 läsare i bor det kommande 4 åren. Vi vill trygga att det sociala rättvisa som vi endast inne bränna för vi praktisera och att rydda kommer ut kvart hem. Och så vill jag själva nästa arbete för en frals som förjon. Här är det personliga frals och tjåskaparliga frals skapar en eind som gör att folk kan trivas och männas i egna land. Ungmannafeløgini samband ønsker at få en unga sambandsinnere rødt inn i løgtinget. Og ved en ungere sambandsinnere rødt ønsker vi arbeidet for å få billigere leserarbeid i samråd ved bostäder om fremtiden og ønsker at flerfaldet taler lesende i førje. At kjedes ned så ønsker vi at førje skal være et land som er livløtt for en og kvann borgere har øtlavet rett til å leve og virke. Socialistisk ung er ungmannafeløgini til jaunarflokksnum som bygger upp av 3 grundvire. Frelse, jaunratt og solidaritet. Vi talte til at i førjen skulle ødel ha beste forsetene til å skape seg til liv til innsja. Det mester at vi talte at førjer skulle være en førjerfri ødel. Og en førjerfri ødel er en jaunar, rattvisar og rymligere førjer. Framsøk er liberale tjåskaparflokkeren i førjen. Vi bygger av de 3 fralsene. Personlig fralse, vinnelig fralse og tjåskaparlig fralse. Vi har en viktig mål som skulle takas det ætlig til nu til kommande løktingsval. Det er minnelådabalkar som ikke har til rettene til skulle få. Formyndarøye i førjen er alt og høgt. Og det er på tøyene at vi får et tøyerskende samfunn. Hetta kan framsøk kvittera for. Vi er ung for medflasjen innskjellet til løktingsfellet at varbeida og styrke tjonabandet. Vi ønsker verja retten til liv til fosteren. Vi ønsker at det skal løse seg til la og mele til å arbeide. Det skal løse seg at få bøten, og til ønsker vi at lunsje utgjelte i Barcelona til 1 år, og vi ønsker bedre om kårene til fyrtøkken og i verksetten her i landet. Er det ok? Klar? Er ikke til kamera. Fint.